Leksjon 1. Reiseutfordringer. Var det noen utfordringer du møtte under turen? Ja, været var uforutsigbart. Det høres tøft ut. Hva gjorde du? Jeg måtte justere planene mine umiddelbart. Det kan være stressende. Likte du det uansett? Det gjorde jeg. Det lærte meg å være fleksibel. Det er en god lærdom. Reise kan være uforutsigbare. Absolutt. Men det gir gode historier. Jeg elsker å dele reiseopplevelser. Leksjon 2. Shoppingavgjørelser. Vel, før du kjøper, er det en god idé. Var de på salg? Ja. Jeg ser alltid etter rabatter. Det er smart. Det sparer penger i det lange løp. Nøyaktig. Jeg liker å finne gode tilbud. Jeg også. Det føles som en liten seier. La oss holde øye med salg sammen. Flott idé. Shopping er morsommere med en venn. Absolutt. Vi kan gjøre en dag ut av det. Leksjon 3. Hotellkomfort. Vi har gratis parkering for hotellets gjester. Fantastisk. Kan jeg be om en vekking? Sikker? Når vil du ha det? Kanskje 7:00. Jeg vil utforske tidlig. Perfekt. Jeg sender forespørselen for deg. Takk. Det vil hjelpe meg å starte dagen min riktig. Absolutt. Vi vil ikke gå glipp av noe. Jeg er så spent på turen vår. Jeg også. Det kommer til å bli en flott opplevelse. Leksjon 4. Velværemål. La oss støtte hverandre for å nå våre helse- og velværemål. Absolutt. Det gjør det lettere. Hva er hovedmålet ditt akkurat nå? Jeg vil spise sunnere og trene mer. Det er flott. Jeg har som mål å drikke mer vann. Hydrering er superviktig. Vi kan minne hverandre på hele dagen. Ja. Ansvar hjelper mye. La oss sjekke inn ukentlig for å se fremgangen vår. Leksjon 5. Shopping smart. Se etter utsalg, rabatter eller handle i budsjettvennlige butikker. Det er en smart tilnærming. Jeg prøver alltid å spare. Jeg også. Hver liten bit hjelper. Jeg elsker å finne gode tilbud på klær. Ja. Det føles givende å handle smart. La oss planlegge en shoppingtur snart. Absolutt. Vi kan treffe alle de beste stedene. Jeg kan ikke vente. Det blir morsomt å jakte på gode kjøp. Ja. Shopping er morsommere med en venn. Leksjon 6. Biltur. Stor. Hvor lang tid vil kjøreturen være for å komme dit? Det er omtrent 2 timers kjøretur herfra.
Det er ikke så ille. Vi kan høre på musikk på veien. Ja. Jeg skal lage en spilleliste for turen. Perfekt. Jeg elsker roadtrip-spillelister. Jeg også. Det setter stemningen for reisen. Er du pakket til helgen? Nesten. Jeg må bare ta noen flere ting. La oss sørge for at vi har alt vi trenger. Leksjon 7. Et fantastisk møte. Det er fantastisk å høre. Vel, det var hyggelig å møte deg. Jeg likte virkelig samtalen vår. Hva liker du å gjøre på fritiden? Jeg elsker å utforske nye steder og prøve ut forskjellige retter. Hva med deg? Jeg er interessert i fotografering, spesielt å fange landskap. Noen favorittsteder du har oppdaget? Ja. Det er en vakker park i sentrum med fantastisk utsikt. Har du vært der? Ikke ennå, men det høres fantastisk ut. Jeg burde sjekke det ut. Det burde du definitivt. Den er perfekt for fotografering. Stor. Jeg tar med kameraet mitt. Hva er din favorittrett å prøve? Leksjon 8. Komfort er viktig. Jeg kan relatere. Komfort er viktig, spesielt hvis jeg skal ha den på meg hele dagen. Absolutt. Hva bruker du vanligvis for komfort? Jeg foretrekker joggesko og løstsittende klær. Hva med deg? Jeg elsker å bruke leggings og koselige gensere. De er så enkle å flytte inn. Det høres perfekt ut for en avslappet dag. Har du prøvd noen nye stiler i det siste? Ja, jeg har nettopp kjøpt noen joggere som er supermyke. De føles som pyjamas. Hyggelig. Jeg må kanskje få et par. Kommer de i forskjellige farger? Det gjør de. Jeg fikk et par i marineblått og et annet i grått. Gode valg. Jeg skal se etter de. Leksjon 9. Førsteinntrykk. Har du noen gang følt at du gjorde et dårlig førsteinntrykk? Absolutt. Jeg tror det skjer med alle på et tidspunkt. Høyre. Jeg husker jeg møtte noen og ikke engang håndhilste. Det er kjipt. Hva skjedde? Jeg tror jeg var for nervøs til å nærme meg dem. Det kan være tøft. Ble du kjent med dem senere? Ja, til slutt. Vi lo av det senere. Det ble i hvert fall til en morsom historie. Nøyaktig. Førsteinntrykket kan endre seg over tid. Leksjon 10. Nettressurser. Har du funnet noen gode nettressurser for å lære engelsk? Ja, jeg har kommet over noen flotte nettsteder og apper. Det er kjempebra. Hvilke anbefaler du? Jeg liker veldig godt Duolingo for ordforråd og grammatikkøving. Jeg har hørt om den. Hva med noe for lytteferdigheter? For å lytte anbefaler jeg BBC Learning English. Videoene deres er veldig nyttige.
Høres perfekt ut. Hva med taletrening? For å snakke bruker jeg Tandem til å chatte med morsmål. Det er en smart idé. Er det noe å skrive? Leksjon 11. Spare penger. Visste du at kvartaler utgjør $1? Ja, og $1 er verdt 100 cent. Det er fascinerende. Jeg sparte opp alle dollarene mine for et spesielt kjøp. Det er en flott strategi. Hva sparer du til? Jeg sparer til en ny bærbar PC. Det er på tide med en oppgradering. Det er spennende. Har du satt et budsjett for det? Ja, jeg prøver å holde meg til $800. God plan. Det hjelper å ha et klart mål. Nøyaktig. Det gjør sparing så mye enklere. Leksjon 12. Utforske steder. Unnskyld meg, har du noen forslag til steder å besøke her? Absolutt. Det er en vakker park bare noen kvartaler unna. Det høres deilig ut. Hva kan jeg gjøre der? Du kan gå, ha en piknik eller til og med leie en sykkel. Å leie en sykkel høres gøy ut. Hvor mye koster det? Det er vanligvis rundt $10 for en time. Det er rimelig. Er det noen landemerker i nærheten? Ja, det er en historisk bro som er veldig populær. Det vil jeg gjerne se. Takk for tipsene. Leksjon 13. Historisk innsikt. Visste du at dette området har blitt anerkjent siden Harold den Stores dager? Virkelig? Det er mer enn 2000 år siden. Ja, det er fascinerende hvordan historien former våre omgivelser. Det er det. De leverer også råvarer til moderne konstruksjon. Nøyaktig. Det er utrolig å tenke på hvor langt vi har kommet. Og likevel er noen ting uendret. Ekte. Historien har en måte å påvirke dagens arkitektur. Jeg elsker å lære om fortiden. Det gir oss perspektiv. Absolutt. Historie gir dybde til våre erfaringer. Leksjon 14. Tips til dagligvareinnkjøp. Finnes det andre måter å spare på når det handler? Ja. Å bruke kuponger kan virkelig bidra til å kutte kostnader. Det er en god idé. Jeg har sett apper for det. Nøyaktig. Apper kan gjøre det enklere å finne tilbud. Hva med å kjøpe i bulk? Det kan også spare penger, spesielt for ikke-bedervelige varer. Det burde jeg prøve. Noen andre tips? Planlegging av måltider på forhånd kan redusere avfall. Det er smart. Jeg begynner å lage mat denne helgen. Leksjon 15. Hjemmehagearbeid. Har du noen gang tenkt på å lage et frodig grøntområde hjemme? Ja, det ville vært som å ha en miniskog. Det høres fantastisk ut. Hvilke planter ville du valgt? Jeg vil gjerne ha noen bregner og blomstrende planter.
De ville se vakre ut. Hvordan planlegger du å starte? Jeg tenker å begynne med noen små potter. Det er en god idé. Det er lettere å administrere i begynnelsen. Nøyaktig. Dessuten kan jeg alltid utvide senere. Jeg gleder meg til å se grøntområdet ditt vokse. Leksjon 16. Sunn mat. Det er viktig å gi energi til kroppen din med næringsrik mat, ikke sant? Absolutt. Det påvirker energinivået og humøret ditt. Hva er noen av dine sunne favorittmåltider? Jeg elsker salater med mange fargerike grønnsaker. Det høres forfriskende ut. Lager du dine egne dressinger? Ja, hjemmelagde dressinger er mye sunnere. Det burde jeg prøve. Hva er din hemmelige ingrediens? En skvett sitronsaft gjør at alt smaker bedre. Det skal jeg huske på. Sunn mat kan være deilig. Leksjon 17. Språkbarrierer. Vil språk være et problem når du reiser? Det kan være det, spesielt hvis du ikke behersker det lokale språket. Jeg antar at det kan hjelpe å lære noen få grunnleggende setninger. Absolutt. Enkle hilsener kommer langt. Hva med å bruke oversettelsesapper? De kan være livreddere i vanskelige situasjoner. Jeg skal laste ned et par før turen. God idé. Det vil gjøre reisen din morsommere. Jeg er spent, men litt nervøs også. Leksjon 18. Fremskynde innsats. Har du tenkt på hvordan vi kan fremskynde restitusjonen for de skadde? Ja, jeg mener vi bør prioritere deres behov og ressurser. Hvilke konkrete skritt mener du vi bør ta? Kanskje vi kunne organisere en samfunnsinnsamling for å samle støtte. Det høres ut som en god idé. Samfunnsengasjement kan utgjøre en stor forskjell. Absolutt. Vi kan også kontakte lokale bedrifter for sponsing. Høyere. Deres støtte kan virkelig øke innsatsen vår. I tillegg vil det øke bevisstheten om situasjonen i området vårt. Nøyaktig. Bevissthet er nøkkelen til å mobilisere mer hjelp. Leksjon 19. Forskuddsgebyrer. Måtte du betale noen avgifter på forhånd da du bestemte deg for å registrere deg? Ja, jeg måtte betale et depositum for å sikre meg plass. Det gir mening. Var det noen skjulte gebyrer senere? Heldigvis, nei. Alt var gjennomsiktig fra starten. Det er en lettelse. Det er viktig å vite alle kostnader på forhånd. Jeg er enig. Det bidrar til å unngå overraskelser senere i prosessen. Har du hørt om noen stipend som kan hjelpe? Ja, det er noen få alternativer tilgjengelig for nye studenter. Det er flott. Stipend kan virkelig lette den økonomiske byrden. Leksjon 20. Vekttapreise. Jeg har allerede gått ned et par kilo, sakte fremgang, men jeg kommer dit. Det er kjempebra. Hver liten bit teller.
Hva er din hemmelighet? Jeg har fokusert på porsjonskontroll og regelmessig trening. Det er en smart tilnærming. Har du satt deg noen spesifikke mål? Jeg ønsker å gå ned ytterligere 5 pund innen slutten av måneden. Det er et realistisk mål. Hvordan holder du deg motivert? Jeg sporer fremgangen min og belønner meg selv med små godbiter. Det høres ut som en god strategi. Positiv forsterkning hjelper. Ja, og jeg prøver også å omgi meg med støttende venner. Leksjon 21. Stakes er leadership. Innsatsen for Amerika er aldri liten hvis landet vårt ikke leder saken. Ekte. Ledelse kan forme globale perspektiver og handlinger. Det er avgjørende for å håndtere store problemer som klimaendringer. Nøyaktig. Land ser til USA for veiledning og støtte. Synes du vi gjør nok i den forbindelse? Jeg tror det alltid er rom for forbedring og innovasjon. Avtalt. Vi må finne samarbeidsløsninger. Samarbeid kan bringe ulike ideer til bordet. Ja, og det oppmuntrer til enhet mellom nasjoner. Leksjon 22. Matlagingseventyr. Nei, det har jeg ikke, men jeg vil gjerne prøve det. Hvilke ingredienser trenger vi? Vi trenger mel, vann, gjær og en klype salt. Høres enkelt nok ut. Har du en oppskrift i tankene? Ja, en klassisk pizzadeigoppskrift. Det er enkelt og morsomt. Jeg er spent. Kan vi legge til pålegg etterpå? Absolutt. Du kan tilpasse det slik du vil. Stor. Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige smaker. Jeg også. Det er en av de beste delene av matlaging. Skal vi planlegge en pizzakveld snart? Leksjon 23. Nybyggerhistorier. Mange nybyggere så på John Chapman som en merkelig karakter. Jeg har lest om ham. Han hadde en så unik livsstil. Ja, han kjøpte aldri nye klær og levde enkelt. Det er fascinerende. Hans dedikasjon til naturen var inspirerende. Jeg beundrer hans engasjement for å plante trær for andre. Det viser hvordan en person kan ha betydelig innvirkning. Nøyaktig. Hans arv kommer oss fortsatt til gode i dag. Jeg lurer på hvor mange liv han rørte gjennom arbeidet sitt. Mye, det er jeg sikker på. Det er en kraftig påminnelse om å gi tilbake. Leksjon 24. Henting av klesvask. Du kan ganske enkelt fylle ut vaskeskjemaet på rommet ditt. Det høres praktisk ut. Hvordan fungerer pickupen? Når du utelater det, kommer de vanligvis innen en time. Perfekt. Jeg setter pris på tjenester som sparer tid. Det er en ekte livredder, spesielt i travle dager. Sikkert. Jeg har alltid så mye på tallerkenen min. Samme her. Effektivitet er nøkkelen i våre rutiner. Synes du vi bør bruke det til andre tjenester også? Definitivt.
Det er verdt å utforske hva som er tilgjengelig. Leksjon 25, et fugleperspektiv. Nedenfor ser du bitteliten ut. Det er det nærmeste jeg kommer å fly som en fugl. Det er utrolig hvordan perspektiv forandrer alt. Høyre. Jeg kan se hele landskapet her oppefra. Det er fantastisk. Har du noen gang vært i en luftballong? Nei, men jeg vil gjerne prøve det. Hva med deg? Ja, det var en fantastisk opplevelse. Utsikten var utrolig. Jeg kan bare forestille meg. Var det skummelt i det hele tatt? Egentlig ikke. Det føltes fredelig og rolig der oppe. Det høres fantastisk ut. Jeg burde legge den til i bøttelisten min. Leksjon 26, rimelig hage. Ja, det er en hage, men det er ganske rimelig. Det er flott. Jeg elsker hager som ikke bryter banken. Nøyaktig. Det er fint å nyte naturen uten å bruke en formue. Er det noen spesielle funksjoner i denne hagen? Ja, de har en rekke planter og sittegrupper. Perfekt. Det høres ut som et herlig sted å slappe av. Jeg tror det er et flott sted for piknik også. Absolutt. Vi bør planlegge et besøk snart. Jeg er med. Det vil være en fin flukt fra rutinene våre. Leksjon 27, lagverdi. Hvert lag bør betraktes som verdt 200 til 300 millioner dollar. OAO, det er en stor investering. Hvilke faktorer bidrar til det? Det er først og fremst deres salgbarhet og fanbase. Det gir mening. Populære lag kan generere betydelige inntekter. Ja, varesalg og billettsalg spiller en stor rolle. Jeg lurer på hvordan de opprettholder så høye verdier over tid. Konsistens i ytelse og merkevarebygging er nøkkelen. Definitivt. Vellykkede team bygger sterke arv. Det er fascinerende hvordan sport kan drive økonomisk vekst. Leksjon 28, daglig rengjøring. Rommene rengjøres daglig under mitt opphold. Det er utmerket. Renslighet er så viktig på hotell. Jeg er enig. Det utgjør en stor forskjell i komfortnivåer. Tror du de tilbyr noen ekstra rengjøringstjenester? Ja, det gjør de. Du kan be om ekstra håndklær eller badeprodukter. Det er praktisk. Det er fint å ha disse alternativene tilgjengelig. Sikkert. Det gjør oppholdet mer behagelig totalt sett. Jeg elsker når hoteller prioriterer gjestetilfredshet. Det forbedrer virkelig hele opplevelsen. Leksjon 29, pizzadeig. Jeg tror universalmel fungerer best for en klassisk pizzadeig. Ja, det gir riktig tekstur. Har du laget det før? Et par ganger, men jeg perfeksjonerer fortsatt teknikken min. Øvelse gjør mester. Hvilket pålegg liker du? Jeg elsker pepperoni og grønnsaker. Hva med deg?
Jeg foretrekker en margherita-stil, enkel og frisk. Det høres deilig ut. Vi burde ha en kveld for å lage pizza. Absolutt. Det blir morsomt å prøve forskjellige oppskrifter sammen. Jeg kan ikke vente. La oss planlegge det snart. Leksjon 30. Viktig å reise. Absolutt. Det er viktig å investere i en pålitelig ryggsekk. Jeg er enig. En god ryggsekk kan gjøre reisen så mye enklere. I tillegg hjelper det å holde alt organisert under turer. Nøyaktig. Allsidig pakking er også nøkkelen til effektivitet. Har du noen pakketips som fungerer for deg? Jeg ruller alltid klærne mine for å spare plass i vesken. Flott idé. Jeg burde begynne å gjøre det også. Det hjelper virkelig med å maksimere pakkepotensialet ditt. Jeg gleder meg til å prøve det på min neste tur. Leksjon 31. Høyere studier. Jeg har tenkt på å ta høyere studier i utlandet. Det er en spennende mulighet. Hva vurderer du? Jeg ser på programmer som fokuserer på internasjonale relasjoner. Det høres fascinerende ut. Det er et så viktig felt. Jeg er enig. Jeg ønsker å forstå global dynamikk bedre. Har du tenkt på hvilke land du er interessert i? Ja, jeg er spesielt tiltrukket av Europa og Asia. Det er gode valg. De har rike akademiske miljøer. Jeg er ivrig etter å utforske ulike kulturer og perspektiver. Leksjon 32. Veibeskrivelse. Unnskyld meg, kan du hjelpe meg? Ja da, hva trenger du? Jeg må finne nærmeste T-banestasjon. Bare gå rett frem og ta til venstre. Er det langt herfra? Ikke i det hele tatt, omtrent 5 minutters gange. Stor. Takk for hjelpen. Du er velkommen. Nyt turen. Jeg vil. Ha en god dag. Leksjon 33. Låser og båter. Så du de båtene? Ja, de beveger seg i motsatte retninger. Det er fascinerende hvordan de navigerer gjennom slusene. Jeg vet. De må flytte inn i neste sluse og løftes opp igjen. Det må kreve mye koordinering. Definitivt. Timingen må være perfekt. Det er imponerende å se på. Jeg kunne sitte her og se på dem hele dagen. Samme her. Det er så avslappende. Leksjon 34. Koselig natt. Hva tror du gjør en perfekt filmkveld? Definitivt myke puter og et varmt teppe. Avtalt. Snacks er også viktig. Ja. Popcorn er et must. Og kanskje litt varm sjokolade? Det høres perfekt ut for en koselig kveld. Jeg kan ikke vente med å planlegge en. La oss gjøre det snart. Ser frem til det.
Leksjon 35, sportskallenavn. Har du hørt om Maciek Jonsson? Ja. Han var en utrolig spiller. En entusiastisk sportsreporter ga ham det kallenavnet. Det passer han virkelig. Han brakte så mye magi til spillet. Ekte. Stilen hans var så unik. Jeg elsker hvordan han forandret måten folk så på basketball. Han inspirerte så mange fremtidige spillere. Absolutt. En sann legende i idrettshistorien. Jeg er enig med deg. Leksjon 36, moro og håndverk. Hva liker du å gjøre på fritiden? Jeg elsker håndverk og finne nye morsomme spill å spille. Det høres spennende ut. Hva slags håndverk? Mest DI-prosjekter og scrapbooking. Jeg vil gjerne se noe av arbeidet ditt. Jeg viser deg gjerne. Det må være så gøy å lage. Det er det virkelig. Jeg gleder meg til å begynne å jobbe med dem. Jeg er sikker på at du vil finne på noe fantastisk. Leksjon 37, kjoleshopping. Handler du noe spesielt? Ja, jeg prøver forskjellige kjoler. Det høres gøy ut. Noen spesiell anledning? Jeg har et bryllup neste måned. Jeg håper du finner den perfekte. Takk. Jeg er spent på å se hva jeg kan finne. Kjoleshopping er alltid et eventyr. Det er det virkelig. Jeg elsker å prøve nye stiler. Jeg også. Fortell meg hva du velger. Leksjon 38, pålitelige organisasjoner. Hva tenker du om å velge en veldedig organisasjon å jobbe med? Det er smart. Det er viktig å velge en pålitelig organisasjon. Absolutt. Forskning er nøkkelen. Jeg er enig. Du vil sørge for at midlene blir brukt godt. Har du funnet noen du liker? Ja, jeg har noen i tankene som gjør en god jobb. Jeg vil gjerne høre om dem. Definitivt. La oss diskutere det over kaffen. Høres ut som en plan. Leksjon 39, bærekraft. Har du hørt om bærekraftig shopping? Ja. Det begynner å bli veldig populært. Og prisene er ofte billigere enn i vanlige butikker. Det er et flott insentiv. Dessuten hjelper det miljøet. Nøyaktig. Det er en vinn-vinn-situasjon. Jeg elsker å støtte bærekraftige merkevarer. Jeg også. Det føles godt å gjøre en forskjell. La oss gå på shopping sammen en gang.